Då ska vi ha lite snacks. Beauties. Kom lila. Har något på till mig. Åh, namn. Det tar vi. Aldrig hört om, aldrig smakt med honey. Tror du det kan bli bra? Ja. Honey och barbecue. Ja. Jag är lite sån freaked out. Vi ser, jag ska betala. Bara en tjockok vid. Alltså, vi sliter idag, kan vi se. Eller så kanske den där, den har ju gått helt upp. Det är inte rart, jag tror du, när du skulle ta bilden så tryckte du. Då var vi ju på Limex. Vi har slitit lite med att filma för att lyset har varit grusomt. Och så fann vi ut att vi hade liksom en sån overexposed-grej. Så. Nu har vi det. Nu driver vi på att gå och finna QS för jag ska... Jag får rabatt på QS, så jag trenger vipper. Och hon trenger också vipper. Alltså, å vlogge i Bergen blir sikkert en liten utfordring, for det her er det i hvert fall folk jeg kan se som jeg kjenner. Og folk jeg kommer til å se igjen. Så det blir interesting. Nå er det øyevipper. Ser du stilen min i dag? Jeg vet ikke hvem jeg er. Det er det med å ikke vlogge med tripod, da plutselig går ned et sånt. Jeg ser ingenting, sorry folkens. Der! Det er ikke det samme da. Ser du? Som der borte. Er det alt vi har? Told ya. Disse her er mine go-to. Eller liksom den merken kris. Jeg er så syk for. Ja, den. Nei, ja, det er jo 79. Det er jo nesten like mye som den borte. Jeg begger alltid for 40% på borte. Yes! Fordi det er merken min. Men du må jo gå og hente først. Kort litt? Ja, fordi jeg tenkte ikke over det. Begge tok liksom bankkortet mitt ut. Så tenkte jeg ikke over at jeg kanskje muligens skulle også ha tatt ut varmekortet mitt. Ok, dette her, go best friend, that's my best friend. Dette er Christina, by the way, men dere blir sikkert mer kjent med henne litt etter kort. Vi skal henge litt sammen i dag. Hun kom for å hente meg, supersnill. Nå er vi ferdig med window shopping, fordi vi kjøpte nesten ingenting. Vi kjøpte mat, og så kjøpte vi vipper. Nå skal vi prøve å se om vi kan finne et sånn utenlandsbutikk. Fordi at jeg har lyst å gjøre the noodle challenge med Chrissy. Fordi hun tåler ikke så mye med sterk mat. Så jeg føler som det kan bli en skikkelig sånn artig video. Nei. Så det er planen akkurat nå, og så prøver jeg å få på litt musikk, sånn at vi kan jamme litt. Kjøle er det beste plassen å ha alt da. Nei, man bør sånn skaffe sitt sånne thingy. Sånn thingy. Sånn thingy. Vi har hørt den nye Julie Bergan-sangen. Eller ketchup, eller? Ja. Jeg er obsessed! Talking that shit, only gonna push me away. That's it, insane.
tell the fucking truth now. Yes, your mama bitch, she raised a fool. Da har jeg prøvd på treningsklærne mamma kjøpte. De er jo faktisk skikkelig stilige. Kjempefint. Jeg trengte en ny treningsklær uansett. Så hun leser hjernen min, vet du. She's my mother. Så nå skal jeg gå og vise mamma og de. Så ja. Vel, nå skal vi gå tur, folkens. Der er Volga. Volga, er du klar til å gå tur? Du og Jeffrey? Mamma? Hei. Så, jeg har ikke vlogget så mye i det siste. Jeg begynner å miste stemmen, og jeg har vært litt syk og sånt mens jeg har vært hjemme. Og så har jeg kjørt veldig mye. Og i dag er lørdag, så, men jeg har jo ikke virkelig liksom fått så å si vlogger så mye. Men jeg har begge hatt litt sånn familietid og sånt. Nå har jeg gjort meg klar, nesten, har fortsatt på min treningsklær. Men jeg har ikke trent. Jeg har begge vært og kjørt. Så ja. Men ja, nå skal jeg ut. Min venninne. Veldig spent, har ikke sett henne på en god stund, så det blir gøy. Folkens, beklager virkelig stemmen min, men jeg tror ikke jeg skal ta med vloggkameraen, fordi jeg vil ikke miste han ute på byen. Og om det blir litt alkohol involvert, man vet aldri hva som skjer da. Så jeg tror jeg skal begge la han vi her. Jeg kan jo muligens begge filme litt sånn på mobilen og sånn, for vi skal jo begge liksom kose oss, så jeg tror ikke egentlig jeg vil filmer så mye, men om jeg legger ut noe på Snapchat og sånt, så kan jeg jo begge liksom insert it here. Og jeg hører helt fucked up ut, men jeg kan ikke virkelig, stemmen min begynner å gå vekk, så jeg prøver å ikke snakke så mye og sånt. Nå skal jeg bytte til antrekket jeg skal ha i kveld, og så skal jeg snart ta bussen, for jeg tror ikke mamma gidder å kjøre meg. Det er derfor. Folkens, dette er derfor. Jeg må ta lappen snart. Neida, jeg har ikke spurt henne, så jeg vet ikke egentlig. One eternity later. Ja, så nå ligger jeg jo her da i sengen min og redigerer i morgens vlogg, så jeg at jeg ikke hadde en outro. Tusen takk for at dere så på. Vlogget ikke så veldig mye denne uken, fordi jeg ville virkelig begge liksom tilbringe tid med venner og familie uten å vlogge alt. Jeg håper dere liker og abonnerer på
på denne kanalen, men jeg er veldig syk nå, så jeg skal prøve å slappe litt av og begge redigere denne bloggen. Og så ses vi neste mandag. Mwah.